Hei og velkommen til et nytt fondsfinanswebinar. Mitt navn det Kristoffer Dahlsen, og jeg ansvarlig forvalter av fondsfinans utbytte. Bildet på den første sliden her viser en tenkt satellittoppskyting fra Andøya Space, som nylig har fått finansiering av den norske stat for å bli hovedsete for satellittoppskyting i Europa. Kongsberg Gruppen eier 10% av dette selskapet. Og Kongsberg Gruppen de gjør mye annet kult. Men det ikke den eneste grunnen til at de et av de største selskapene i utbytteportføljen. De har gitt ca. 19% avkastning i året de siste 15 årene, har spennende vekstmuligheter og bør kunne bli en vinneraksje også i årene fremover. Og akkurat det skal vi snakke om i dag. Kvalitetsselskaper der prisingen beskyttes av attraktivt og vedvarende utbytte. En litt mer spesifikk agenda blir som følger. Vi begynner med en kort introduksjon til verdidrivere med fokus på vekst. Så ser vi på mulige fallgruver ved å kjøpe for dyrt og verdien av realopsjoner. Før vi runder av med en kort gjennomgang av investeringsfilosofien i fondsfinans utbytte. Og før vi går løs på mora, så vil jeg bare bedre lese gjennom denne ansvarsfraskrivelsen. Ordene mange, og sågar på engelsk, men jeg tror at hovedbudskapet historisk avkastning ingen garanti for fremtidig avkastning. Så får vi starte med et bilde her av Charlie Munger. Og i store deler av finansmarkedet så fremstilles vekst og verdi som motsetninger. Men som Munger han inne på her med dette sitatet, så alle investeringer egentlig verdidrevet. Det handler om å betale mindre for mer. Motsetningen til verdiinvesteringer egentlig ikke vekst, men spekulasjon. Spekulasjoner bryr seg ikke om den underliggende verdien av eiendelen, men prøver å spekulere i hvor for eksempel aksjekursen skal videre. Verdiinvestorer de portretteres gjerne som jagende etter sigarsneiper i mer eller mindre realistisk håp om et par gratis blås. Noen virksomheter kan, eller kunne før i hvert fall, likvideres for mer enn markedsverdien, og utgangspunktet for sigarsneip-tilnærmingen Warren Buffett har blitt så kjent for. Vekstinvestorer ønsker å kjøpe selskaper i sterk vekst, der markedsverdien ikke fullt ut reflekterer selskapets potensial, men det like fullt verdiinvestering. I begge tilfeller, altså vekst og verdi, mener investorene at selskapet mer verdt enn aksjekursen tilsier. Men hvilken leir bør man egentlig være i over tid? Hvis vi ser på MSCI-indeksen helt siden 1974 her, så viser den i dette tilfellet da forholdet mellom såkalte vekst- og verdiaksjer. Og som grafen da prøver å vise, så har det de siste 10 årene vært vekst som virkelig har outperformet verdi. Og så kan man spørre seg, ja, hva egentlig vekst og hva egentlig verdi? Og verdi det definert ved hjelp av nøkkeltall som prisbok, pris til inntjening og utbytte yield, mens estimert utvikling og inntjening per aksje bestemmer vekst. Som tydelig av grafen har vekst gjort det langt bedre enn verdi de siste 10 årene, antageligvis delvis drevet av fallende renter og ekspansiv finanspolitikk, og ikke minst pengepolitikk. Sist gang investorene foretrakk hurtigvoksende selskaper i nærheten av samme grad som de gjort de siste 10 årene, var fra perioden 1990 til 2000. Og dette har selvfølgelig påvirket prisingen av vekstaksjer. Det jo helt logisk, det samme veien som investorene løper, den veien vil også da prisene trekke. Så som grafen viser i dette tilfellet her, gapet mellom vekst og verdi stort i et historisk perspektiv. Verdi har nå en pris til inntjening på ca. 16, mens vekst har tilsvarende multipel på omtrent 34. Forholdstallet mellom de to PL-multiplene således over 2. Så man kan jo si at vekst definitivt har vært foretrukket, det har slått ut på multiplen, og fremstår nå relativt dyrt sammenlignet med mer tradisjonelle verdiaksjer. Og det kanskje ikke så rart når vi ser på denne sliden her, som da viser avkastningsbidrag for S&P 500 fra 1990 til 2009. Og som grafen viser,
så over tid topplinjevekst den desidert viktigste avkastningsdriveren. Så hvis vi ser for eksempel på hva som drar avkastningen over en tiårsperiode, så det 74% som kommer fra salgsvekst, det 15% som kommer fra marginutvikling, så det 6% som kommer fra utbytte, og de siste 5% reprising. Så reprising har veldig lite å si over langen, og det fordi at multiplendring den gir en engangseffekt, mens inntjeningsvekst det gir en ventes renteeffekt over tid som veldig stor. Men vi ser også da i det korte bildet at multiplen har veldig mye å si, og på ett års sikt, der mange forvaltere faktisk måles, så slår multiplen helt opp imot 50%, og det gjerne det man kan kalle flaks eller uflaks da, i det korte bildet. Når man ser på vekstselskaper, så ligger gjerne 80-90% av selskapsverdien langt fram i tid, gjerne i det som da kalles terminalen. Og hvis man da estimerer veksten feil eller bommer på veksten, så vil det gi veldig store utslag på verdsettelsen av de selskapene. Og analytikerne de prøver å hjelpe oss så godt som mulig på å spå veksten i inntjeningen, og de ofte svært positive i sine vekstforventninger. Hvis vi ser på inntjeningsestimatene for selskapene i S&P 500, kan det tyde på at analytikerne for optimistiske. Det kun i år etter resesjon, som i 2010 og 2021 for eksempel, at estimatene blir oppjustert i løpet av året. I alle de andre årene, som vi kan se av grafen her, så kommer estimatene stort sett ned når de faktiske forholdene slår inn over analytikerne. Og da det jo litt interessant om å vite det at analytikerne veldig optimistiske, så kan man jo spørre, burde de egentlig vært mer pessimistiske? I den legendariske studien The Level and Persistence of Growth Rates, så forfatterne på det amerikanske aksjemarkedet fra 1951 til 1997, og undersøkte hvor vedvarende topplinje og inntjeningsvekst var. I tillegg så de på hvor gode analytikerne til å predikere fremtidig vekst. Som grafen foran dere viser, andelen selskaper med raskere enn medianvekst synkende med antall år. Det vil si at det ikke så veldig mange selskaper som konsistent klarer å vokse mer enn medianen flere år på rad. Så for eksempel det kun drøye 6% av selskapene som vokser raskere enn medianen i 5 år på rad. Dette omtrent så forventet av en normalfordelt distribusjon, der du ville forventet av at 50% vokser raskere enn medianen i 1 år, 25 i 2, 15 i 3, etc. Forfatterne fant for øvrig ingen store forskjeller mellom industriene. Det var ikke sånn at veksten var lettere eller mer vedvarende, for eksempel i teknologibedrifter. Og konklusjonen dessverre da vond for rene vekstinvestorer. Det ingen god sammenheng mellom tidligere vekst og fremtidig vekst. Og hva gjelder analytikerne, de hadde faktisk truffet bedre på sine vekstforventninger om de hadde lagt normal BNP-vekst til grunn. Og så kan man jo si, ok, hva slags konsekvenser får dette? Ja, så lenge prisingen av typiske vekstaksjer på nivå med resten av markedet, det jo helt uproblematisk. Men aksjene veldig dyre, så kreves det selvfølgelig veldig mye mer inntjeningsvekst enn når aksjene billige. Og med empirien i bakhånd her, så kan vi kanskje si at nå et tidspunkt der det skummelt å investere i veldig høyt prisede aksjer med store vekstforventninger. Men hvordan kan dette ha seg at det så mange flinke folk eller presumtivt flinke folk i hvert fall, som kaster seg på vekstbølgen? Det jo selvfølgelig mange gode grunner til det. Men en teori kan jo være at investorene ikke alltid rasjonelle. Og i atferdsøkonomien så presenterer Daniel Kahneman to interessante observasjoner om investoratferd. Det første det han kaller desperat risikodagning. Det handler om at investorene ikke ønsker å ta tap eller innrømme feil, og de blir således ofte sittende med posisjoner selv om de egentlig skjønner at det har gått gærent. Og typisk der eksempel på det for eksempel Norwegian, der man egentlig i ganske lang tid forsto at dette gikk feil vei, men investorene ble sittende med hele veien nedover. Den i og for seg ikke så relevant for disse rene vekstinvestorene,
Der kanskje optimistisk risikotagning, som punkt nummer to i Kahnemans The Most Important Bias. Optimistisk risikotagning handler da om at man feilbedømmer risikoen eller oddsene for heldig utfall. Og man kan da dra parallellen til kasino. Mesteparten av gambling som rullett kan forstås egentlig ved barneskolematte. Derfor, i en rasjonell verden, vil jo egentlig ingen delta. Oddsene er jo imot. Likevel spilles rullett verden rundt. Deltakerne forsøker å maksimere velferden, egentlig uten blikk på sannsynlighetene. Og dette, sier Kahneman, kombineres gjerne med en overtro tro på egne ferdigheter. Kanskje man spesielt heldig eller har en såkalt god magefølelse. Samtidig, og det trekker litt i motsatt retning, at vi har en nedarvet vane av å ikke ønske å ta for mye risiko. Det er jo sånn menneskeheten blir utryddet. Og resultatet er da, som Kahneman sier her, at you have a great deal of optimism, a great deal of loss aversion, and some desperate risk taking. Og konklusjonen på det kan kanskje være at investoren ikke alltid rasjonell, og det kan muligens være med på å forklare hvorfor vekst foretrekkes nå i markedet. Hvis vi ser på et eksempel på hvor skummelt det kan være med høye verdsettelser og tilhørende høye vekstforventninger, så kan vi da gå tilbake til 2000 og titte nærmere på Microsoft. Dette her, grafen her, den viser Microsofts utvikling i resultat og utbytte fra årsskiftet 99-2000 i prosentpoeng. Og fra årtusenskiftet hadde Microsoft en meget sterk utvikling i de fundamentale verdidriverne, med et årlig avkastningsbidrag på rundt 2 prosentpoeng fra utbytte og 8-10 prosentpoeng fra resultatvekst. Med en konstant resultatmultipel ville en investor oppnådd årlig avkastning på 10-12 prosent med alle disse investeringshorisontene. Og når du vet at markedet har gitt historisk en 8-9 prosent, så ville du tro at Microsoft skulle gjort det ganske bra. Problemet her var at resultatmultiplen ikke var konstant. Så forventningene var ekstremt høye til Microsoft i år 2000, og hadde da en aksjepris og forventet resultat på 66 ganger. Og det er jo en PE-multipl som er, får si, ganske luftig. De neste 10 årene da, så kontraherte multiplen ned til ca. 10 ganger, og det var selvfølgelig svært ødeleggende da for avkastningen, som vi ser på neste slide her. Så etter 10 år så var ca. 70% av investeringen, om ikke tapt, så hadde man i hvert fall fått en 70% reduksjon i sin initielle investering, og det tok faktisk 15 år før man var tilbake igjen. Og det var til tross da for at selskapet hadde en svært god utvikling, så var det kun en multiple kontraksjon. Så det er jo noen som sier at man skal buy quality and cry once, men her så var det da sammenhengende gråting i mer eller mindre 15 år. Så kan man jo da si at ok, men det er ikke bare fordi at vekstforventningene er kjempehøye som gjør at selskapene da er luftig priset. Det kan også være at virksomheten har flere realopsjoner. Og en realopsjon er en rett, men ikke en forpliktelse til å gjøre en investering. Et eksempel kan for eksempel være en oljebrønn, der dagens oljepris gjør den ulønnsom. Så det er egentlig potensielle investeringer som har negativ nåverdi, men som kan tenkes å få positiv nåverdi i fremtiden. Så markedsverdien av selskapet er egentlig da eksisterende virksomhet med en, hvor man gjør en kontantstrømanalyse pluss potensielle realopsjoner som da gir totalen markedsverdi. Og hvis man skal da prøve å identifisere og profitere på disse realopsjonene, så lønner det seg å lete etter kvalitetsselskaper. Og den matrisen foran dere viser nå hvordan man kan skissere opp selskaper på to akser her egentlig, og det er liksom potensiell realopsjonsverdi fra industri, strategi og konkurranseposisjon, samtidig som man må da se på hvor mye av det som er priset inn i markedsverdien. Så det man selvfølgelig helst vil ha er at det er potensial for masse realopsjoner, samtidig som det er veldig liten realopsjonsverdi utledet av markedsverdi.
Markedsverdien sier egentlig at okay, men her det ingen realopsjoner, men du har funnet ut at okay, men jeg tror faktisk at det en del. Da det en kjøpskandidat. Og da må man jo prøve å lete etter disse så godt som mulig, og spørsmålet liksom, hvordan kan man finne det? Og da tror jeg det beste å lete i kvalitetsselskaper. Og hvis du da begynner å se på management eller ledelsen, så de beste som regel flinke på å finne og også skape og eksekvere på realopsjoner. Så handler det veldig om hvordan markedet posisjonert. Selskaper som har lederposisjoner i deres industri får ofte mange flere spennende muligheter, for eksempel til å delta i et spennende JV. Og det siste punktet på listen volatilitet. Usikkerhet, gjerne i form av sjokk fra en pandemi som vi nå har hatt, eller potensialet for disruptiv innovasjon, skaper gjerne store muligheter for de gode selskapene. Og de mest interessante selskapene selvfølgelig der hvor realopsjonsverdien stor, men ikke priset inn i aksjekursen. Et eksempel som vi har sett da, kanskje det siste året, kan være Aker. Og de har da dratt det ene grønne selskapet etter det andre opp fra hatten, kjørt det på børs, fått ut masse likviditet. Tidligere så hadde disse selskapene null til negativ verdi, men nå har det vært flere milliarder. Og i disse dager så holder Røkke på med akkurat det samme. Aker Energy har ligget i møllposen nå i mange år etter at oljeprisen knakk. Men når oljeprisen har kommet tilbake igjen, så har plutselig Aker Energy positiv nåverdi. Aker de har da et meget visionært og kunnskapsrikt management, har en sterk markedsposisjon og driver innenfor bransjer med stor volatilitet. Og man kan jo også da si at på et eller annet tidspunkt her så var ikke alle disse realopsjonene priset inn i Aker. Så man da ser på disse kvalitetsselskapene som har muligheter for å ha store realopsjoner, så har de ofte vedvarende høy kapitalavkastning. Og her skal vi se på en studie fra McKinsey, hvor de har delt aksjemarkedet inn i 5 porteføljer basert på kapitalavkastningen i år 0. Oppover langs y-aksen så ser vi kapitalavkastning, og bortover langs x-aksen ser vi antall år etter at porteføljen ble dannet. Vi ser at selskapet med over 20% kapitalavkastning typisk ser fallende kapitalavkastning de påfølgende årene, men kapitalavkastningen er fortsatt langt høyere enn snittet i markedet 15 år senere. En tilsvarende studie fra den amerikanske investeringsbanken Goldman Sachs finner akkurat det samme. Så gode selskaper de tenderer til å forbli gode. Ofte så undervurderer markedet dette og har en overdreven tro på at superprofitten blir konkurrert bort. Og det nok noe av grunnen til at både MSCI og Goldman Sachs finner at selskaper som genererer høy kapitalavkastning også har gitt høyere aksjonæravkastning enn markedet. Så om vekst veldig vanskelig å predikere, så virker det som at kapitalavkastning det mer vedvarende. Så gjelder det bare å ikke betale for mye. Og noe av grunnen til at kapitalavkastning eventuelt vedvarende, det Buffett inne på her. Han mener at akademikerne kan regne på alt mellom himmel og jord, lage faktormodeller og legge ut om standardøyk og beta. Forståelsen imidlertid mindre når det kommer til moats, altså en vollgrav på godt norsk. Med dette så mener han egentlig selskapets konkurransefortrinn. Warren Buffett han ser på inntjeningen som et slott beskyttet av gjerne en solid vollgrav. Vollgraven skal være nær sagt umulig å trenge forbi, og gjerne fylt med både haj og krokodille. På Oslo Børs så ser vi for eksempel et selskap som Schibsted, som da eier Finn, som uten tvil har helt enorme konkurransefortrinn, med en kjempestor vollgrav. Og det jo sånn, hvis man titter på historikken, så det nesten ingen som da har en nummer 1 posisjon, i typ sånn som Classified, sånn som Finn her, som har tapt den posisjonen, og da kan man ligge der og tjene 50-60% EBITDA-margin hvert eneste år. Man skulle tro at konkurrentene bare hoppet på, men det gjør de faktisk ikke. Da. Det så vanskelig å overta den posisjonen, og det jo egentlig ikke noe finans jeg mener at man kan holde på med i all evetid. Og det noe av grunnen til at Fondsfinans utbytte hovedsakelig investerer i kvalitetsselskaper. Hvis vi ser på gjennomsnittlig kapitalavkastning de siste 10 årene, så har selskapene i porteføljen til Fondsfinans utbytte en ro på 14% versus ca. 8% for Oslo Børs. Og det skulle man jo tro at okay, men du må i hvert fall betale litt ekstra for den type virksomhet. Men nei,
Selskapene har faktisk lavere pris og betaler da mer utbytte enn Oslo Børs, som denne sliden her viser. PE-multiplen for fondsdagens utbytte er nå ca. 14,9 versus 16,1 for indeksen. Og den løpende utbytteavkastningen er 4,3% versus 3,8% for indeksen. Så reinvesterer selskapene i utbytteporteføljen litt mindre enn indeksen. Men siden egenkapitalavkastningen er såpass mye høyere, så er den underliggende veksten i våre selskaper sterkere, men den er fortsatt ikke så høy at den blir utfordret fra det vi snakket om tidligere, med hvor komplisert det er å vokse veldig raskt over tid. Dette er selskaper som betaler et fornuftig utbytte, og som vokser på en ikke spesielt krevende måte. Og utbytteavkastning pluss underliggende vekst, da, som er det du egentlig får hvert eneste år som investor, den er 9,1% for utbytteporteføljen, mens den er nå ca. 6,9% for indeksen. Og hvis vi ser på de største aktive investeringene i porteføljen, så trenger vi ikke å gå inn i selskapene i detalj, men de har da generelt høy egenkapitalavkastning over tid. Dette er da egenkapitalavkastningen de siste 10 årene. Betaler solide utbytter, og porteføljen er også da ganske diversifisert. Vi tar ingen monsterposisjoner i noen selskaper egentlig. Det er jo lett å trå feil, og da er det bedre å finne litt flere selskaper som har fornuftige karakteristikker og sette dem sammen da i en portefølje. Avkastningen siden oppstart i september har vært veldig høy, og så er det jo med da en årlig avkastning på 26,5% cirka versus 16,5% for indeksen. Og så er det jo da en veldig kort målperiode, så det er farlig å sette likhetstegn mellom at den har vært høy og at den har vært god. Vi håper jo selvfølgelig da på det siste, at det ikke kun er tilfeldigheter som har spilt inn. Jeg tror jo at fondets rammeverk da med å investere i forholdsvis lavt prisede selskaper med høy direkteavkastning vil være mulig å gi gode resultater fremover også. Og bare for å ta da våre investeringskriterier og hvordan de er disiplinerende, så foretrekker vi da lang historikk med over gjennomsnittlig kapitalavkastning. Gjerne at balansen skal være solid og at gjeldsgraden skal være lav til ingenting. Så mener vi at det er fornuftig at nedsiden da er beskyttet av et robust utbytte eller tilbakekjøp. Det er litt begrenset hvor mye aksjen kan falle hvis du har 4-5% utbytte i året, som er vedvarende, det er det utenkelig egentlig at aksjen faller 50% og blir værende der over en lengre periode. Og for det fjerde så ønsker vi at selskapene skal ha gode eller i hvert fall fornuftige vekstmuligheter. Vi investerer ikke i vekstcase, men om topplinjen kan være 5-10%, så er det helt supert. Og det var egentlig det jeg hadde lyst til å snakke om i dag. Jeg tror tiden kan være inne nå for å kjøpe utbyttefond. Det har vært veldig vekstdrevet marked de siste 10 årene. Og prisingen har blitt såpass krevende for den type aksjer at jeg i hvert fall mener at mer verdiaktige fond nå kan få sin renessanse fremover, og tror at utbyttefondet i så måte er godt posisjonert. Så da takker jeg for meg.